Det begynte med at mutteren og jeg skulle pusse opp. Det vil si at jeg malte den nederste delen av veggen, ettersom jeg var ganske småvokst, det var et strev. Mens hun sto på en kjøkkenstol og konsentrerte seg om det som hørte hjemme opp under taket. I sann tid tok det flere måneder å få ferdig en vegg. Men en kveld kom fru Syversen inn og så på verket vårt, foldet armene over det veldige kjolebrystet og sa, «Du skulle ikke prøve en tapet, da, Gerd?» «Tapet? Ja, bli med inn.» Vi ble med inn til fru Syversen, som bodde tvers over gangen, der jeg aldri hadde vært før, selv om vi hadde bodd vegg i vegg i en årrekke, og Anne Berit bodde der, en jente på min alder som gikk i parallellklassen min, og de to småsøstrene hennes et tvillingpar på 6, som det gjerne ble referert til når mutteren hadde et eller annet å utsette på meg. «Se på Reidun og Mona», het det. Eller hun henviste til Anne Berit, som ifølge fru Syversen syntes det var morsommere å være inne, der senga og maten befant seg, enn ute i gata, der livet lå i støpeskjeen med sitt veldige forråd av forskalingslemmer og murblokker og takstein slengt omkring mellom boligblokkene og nedover de gresskledde jordene med stubber og trestammer og åpne bekker og tette kratt og usynlige leirstier, der det gikk an å fyre bål av tjærepapp og bajabekk og plankebiter, og bygge hytte på 2 etasjer og vel så det, som det ble utkjempet berømte slag om, av de store og de helt uovervinnelige. Byggverk som raste sammen for et godt ord og måtte gjenreises dagen etter, alltid av noen andre enn dem som reiv dem. Det er aldri de samme som bygger, som river. Og jeg nevner det fordi jeg var en av byggerne, selv om jeg var liten, og jeg felte mang en tåre over å finne slottene våre i ruiner. Det ble snakket om represalier og grusom hevn, men vandalene hadde ikke annet å miste enn humøret sitt og de brede flirene, en lagdeling og spor allerede her, mellom dem som har noe å tape og dem som aldri har hatt eller kommer til å få planer om å skaffe seg noe. Og denne verdenen var ikke noe for Anne Berit og søstrene hennes, de hverken bygde eller reiv. De satt rundt kjøkkenbordet og spiste kvelds, døgnet rundt, hadde inntrykk av. Nå med herr Syversen til stede, tronene øverst ved bordet i helsetrøye og med bukseselene hengende ned langs de imponerende bulldåselårene som svulmet utover det spinkle stolsetet. På stueveggene til familien Syversen så vi så for første gang den storblomstrede tapeten som i løpet av 60-tallet skulle gjøre norske arbeiderhjem om til små tropiske jungler med spinkle bokreoler mellom lianene. Av teak og fjonge messingbøyler, og en brun, beige og hvitstripet hjørnesofa, belyst av små, usynlige lamper som var montert som funklende himmellegemer under hyllene. Jeg kunne se den litt svale fjernheten i blikket til mutteren. Først en pikeaktig begeistring, som kunne vare i 3-4 sekunder, visste jeg, før den gikk over i naturlig forsakthet, som igjen ville munne ut i en realistisk grunninnstilling. Nei, det der har ikke vi råd til. Det der kan ikke vi gjøre. Eller, det der er ikke noe for oss, etc. Og det var ganske mye som ikke var for oss på den tida, for mutteren og meg, ettersom hun jobbet bare halv tid i skobutikken på Vaterland, for å være på plass hjemme når jeg kom ruslende fra skolen, og dermed ikke så seg i stand til å sende guttungen på ferie, som hun kalte det hver gang vår nærmet seg, som om jeg ville sendes noe sted. Jeg ville være hjemme, hos mutteren, også om sommeren. Det var mange i borettslaget som var hjemme om sommeren, selv om det var et poeng å late som om man ikke var det, eller i hvert fall ikke hadde noe ønske om å reise på ferie. «Er det ikke veldig kostbart?» spurte hun. Et ord hun bare bruker når vi er sammen med andre. På tomannshånd sier vi dyrt, og vi mener det.